Filip Rattbakk, 4-1 seier borte over Melhus. En god kamp til slutt. Ja, det var viktig for oss, spesielt den første gangen der. Der vi hadde 1-1 til pause, og så visste vi i pausen at hvis vi bare fortsatte å spille som vi gjorde i første gangen, men satt sjansene, så kom vi til å ta 3 poeng her, og det gjorde vi til slutt, så det er 3 nye viktige poeng for oss. Men det tok en stund i andre omgangen før det ble scoring. Det ble mye sjansesløser i starten av andre. Ja, det var det. Spesielt i første gangen og i starten av andre så var det mye sjansesløsning. Men vi vet at vi har et ekstra gir å gå på slutten av kampene, og det viser vi i dag også. Og derfor tar vi nye 3 poeng, og da har vi gjort jobben. Viktige 1-0-skåringer. Har vel du assist på? Kan du fortelle om situasjonen, hvor du legger inn? Nei, det er jo Mikael som setter inn et angrep da. Og så spiller han til en Georgia, men Georgia hopper over ballen. Så får jeg ballen ut på kanten, eller litt sentralt da. Og så sentrer jeg bare en sånn skråball til Franklin, som får gående inn, og så 1-0. Fint Rosenborg-spill? Ja, det var det. Det var sånn som vi ønsket å spille i Rosenborg, så jeg var fornøyd med målet der. Serieåpningen nå, 4 kamper, 3 seier, kjempe om opprykk, en god start. Ja, det synes jeg føler at 4-4 var et surt poengtapp i Brumunddal der, men 3 seier av 4 første, og vi spiller bra, så vi er veldig fornøyde med hvordan vi har gjort det sånn ut. Snakket med deg i fjor, da var målsettingen om opprykk, det ble det jo ikke. Hvor skuffende var det? Nei, det var fryktelig skuffende, men vi har klart å riste av oss nå og bruke erfaringen vi fikk i fjor. Så forhåpentligvis, eller vi skal klare det. Hvordan er det med utviklingen av de og spille den fortsatt 3. divisjon i stedet for 2. divisjon? Nei, det er jo selvfølgelig litt synd, skulle selvfølgelig vært i 2. divisjon fra i år da. Men nå er vi i 3. divisjon, og her kan vi dominere kamper, og det blir jo en bedre fotballspiller av. Så nei, skal bare ta kampene her som læring og bli så god akkurat. Det regner med å opprykke målet i år. Ja, helt klart. Helt til slutt, du har fått far din, Harald Martin Brattbakk, som medtrener, assistenttrener, offensiv spisstrener. Hvordan er det han på laget? Jeg har snakket mye fotball med han opp igjennom årene, så jeg vet jo hva han ønsker at vi skal få til. Men jeg synes det er strålende. Han har mye kunnskap som han lærer bort til oss. Alle vi spissene og midtbanespillere, og han kan si noe til alle ledd. Så jeg er veldig fornøyd med å få det han, for han har mye trikset der bort. Hvor mye involvert er han på daglig på trening og sånn egentlig? Han er med så mye han kan. Han har jobbet siden av, men når han er hjemme over tid, så er han der. Han er med på de kampene han kan nå, så han er med så mye han kan. Tusen takk og lykke til videre. Tusen takk.